Det er Conrad. Bytter nyhetskanalen nå. Jeg tror det noe du vil se. Ok, jeg bytter nå. Jeg står nå utenfor Oslo kretsfengsel, der en fange i går brøt seg ut av cellen sin og klatret over piggtrådgjerdet bak meg. Identiteten til fangen er ennå ikke offentliggjort, men politiet oppfordrer alle i nærområdet til å låse dørene om natten. Nå tilbake til studio. Men hva er det du prøver å si? Jeg skjønner ikke, hva er det her har med meg å gjøre? Det er han, Karina. Det er han. Bli i huset. Ta den med ro. Det er allerede noen på vei til huset ditt. Karina? Hallo? Faen. Jobb. Karina. Jeg vil bare si at jeg er rett nede hvis du trenger noe. Johan?